og velkommen til et nytt webinar fra AGS. Og dagens tema den nye planer. Jeg heter Katja og teamleder for forretningsteamet hos AGS, og ved siden av meg har jeg Ida, som prosjektleder og konsulent hos Intersoft. Det veldig hyggelig å se at det mange som har meldt seg på. Det betyr at temaet som vi skal snakke om i dag viktig for mange. Det mange av dere som kjenner til AGS fra før, men jeg ser mange nye navn. Derfor vil jeg si noen ord om hvem AGS og hva vi leverer, før vi går videre til hovedtema. Og AGS har eksistert i 40 år. Vi har 3 avdelinger i Oslo, Bergen og Vestfold. Vi ca. 40 pluss ansatte og mange sertifiserte medarbeidere. Vi sertifiserte Microsoft-partner, spesialister innen samhandling, IT-sikkerhet og Dynamics 365 og salgsprosesser. Og dette bare en liten liste av hva vi leverer. Hvis dere vil vite mer om AGS IT-partner, så det bare å gå på vår hjemmeside, ags.no, og lese mer om oss. Men dagens tema Microsoft Planner, og som sagt så har jeg Ida som spesialist i MS Project og alt som har med prosjektstyring å gjøre. Ida kommer fra Intersoft. Vil du si noen ord om selskapet ditt? Ja, Intersoft ble etablert i 1987, så vi har godt over 30 års erfaring med prosjekt- og porteføljestyringsverktøy. Denne sliden her illustrerer veldig godt noe det jeg synes morsomt med prosjektstyring, og det at det et universelt behov på tvers av både industrier og sektorer. Så vi har mange små kunder og mange store kunder. Ja, og hvis jeg har forstått riktig, så leverer dere løsninger basert på de enkle verktøyene, som Planner for eksempel, og så kan dere levere store, avanserte prosjektstyringsløsninger. Skal vi gå gjennom dagens agenda? Ja, jeg håper jo å kunne bidra til litt begrepshåndtering, for Microsoft gjør jo ikke det så lett alltid. Nei. Før vi går inn og ser på hva slags funksjoner som finnes i den nye Planner, og hvordan man bruker de, og så kan vi avslutte med litt Copilot. Og som du sier, det sikkert mange av dere som har sett reklamevideo om nye Planner, og det mange som har observert at den har kommet, men hva slags funksjonalitet som i den nye Planneren, det ikke alltid lett å vite. Nei. Så hva formålet med nye Planner? Ja, vi har jo hatt Microsoft To Do, Microsoft Planner og Microsoft Project for the Web, som alle har hatt litt samme følelse, men har dekket litt ulike behov. Så nå ønsker Microsoft å sammenstille disse 3 verktøyene til en brukeropplevelse for både oppgavestyring og prosjektstyring. Da vil vi som brukere få en inngangsdør kontra å måtte veksle mellom ulike verktøy, selv om vi kanskje bare skal lage et enkelt kammerbrett på oppgavestyring eller en mer avansert prosjektplan. Så Microsoft Planner som verktøy, den har vi jo hatt lenge, men nå det mer funksjonalitet som vil ligge i Microsoft Planner, og det da Project for the Web. Du kommer sikkert til å si mer om det, som lagt til i den nye Planneren. Ja, og da vil det jo være brukere med ulikt behov, som plutselig kan bruke samme verktøy, kontra at vi har ulike verktøy i ulike avdelinger. Og det vil jo gjøre det enklere å hente ut rapporter og analyser også på sikt. Helt riktig. Det her veikartet for Planner som Microsoft har formidlet, og det synes vi Intersoft en veldig god visualisering av hva som skjer og kommer til å skje med disse verktøyene vi kjenner til og blir kjent med. Vi ser jo at Task by Planner and To Do, som vi har hatt i Teams, det nå blitt til Planner i Teams for de fleste av oss. Da har vi fått en ny logo, som i lilla toner kontra den grønne. Og senere i år så vil Project for the Web, som vi ofte bruker i nettleser, den vil bli for det Microsoft kaller for Planner Web Experience. Jeg tror at det først når det skjer at vi opplever den sømløsheten som Microsoft prøver å få til nå, ved at man da føler at man i samme verktøy, uavhengig av hvor man bruker det da. Så To Do forsvinner ikke som selvstendig verktøy, som det ser ut nå i hvert fall, så man vil fortsatt kunne raste ned To Do og ha det på oppgavelinjen, for de av dere som vant til det. Men Project for the Web, den vil få et nytt navn, Planner Web Experience, og det den funksjonaliteten som blir lagt til i den nye Planneren. Helt riktig. Og så det Planner i Teams. De fleste av oss har begynt å bruke den appen som heter Planner i Teams. Hvordan ser det ut med den nye Planneren? Ja, med den nye så har vi fått 3 ulike dashboards. Vi har My Day, My Tasks og My Plans. My Day inneholder alle oppgaver som har en sluttdato i dag,
og de oppgavene man eventuelt legger til for å ha en oversikt over oppgaven man skal jobbe med. Da. My Tasks inneholder da alle oppgaver som vi ser på skjermbildet her, uavhengig av hvor de kommer fra. Og her har vi mulighet til å veksle mellom å se absolutt alle oppgaver, bare oppgaver man har opprettet selv, så private oppgaver, bare de som er tildelt, eller de som kommer fra flaggede e-poster. Vi ser at det grensesnittet, den gir brukeren mulighet til å velge hva jeg som bruker ønsker å ha fremme. Man kan kanskje få en følelse at nå har alle oppgavene fra alle verktøyene vil samles i den nye planneren, og det kan bli mye. Men her ser vi at jeg velger mine visninger, og det er jeg som velger hva som jeg skal ha under pinned. Hva er det som ligger under pinned forresten? Jo, der kan du velge å feste de prosjektene og planene du jobber aktivt med for tiden, for det er jo gjerne litt variasjon i det, så da kan du legge de til når du bruker det, og så kan du bytte de ut når du går over til et annet prosjekt. Ja. Og for å få en oversikt over alle planer du har tilgang til, så ligger de under My Plans. Ja, og så her ser vi at vi går bort fra scrolling og navigerer oss frem til ting, til å ha fremme det vi absolutt trenger. Men vi har jo sett flere videoer om den nye Planner, og premium features i Planner, den dukker opp her og der med jevne mellomrom. Hva er premium features i Planner? Ja, da er det jo det at... Det kommer. Ja, premium. Premium features, ja. Microsoft har nå sammenstilt disse tre verktøyene, og da har de valgt å dele opp Planner i to, sånn at vi har basic-planer og premium-planer. Vi kan starte med basic, fordi det er nok flere som kjenner igjen, for det vil være litt mer som gamle planer. Da har man visning som rutenett og Kanban-brett. Bra litt her nå da. Og man er på et nivå som egner seg mer for oppgavestyring, hvor man kan legge inn start- og sluttdato, men ikke varighet. Du kan selvfølgelig tildele oppgavene til en ressurs, og du kan gruppere det med labels og bøtter. Og så for å se på data man har lagt inn, så får man 2 visninger med Basic. Da får du en kalender hvor man kan se hvor langt oppgavene strekker seg over tid. Og så får du dashboard som gir en oversikt over alle oppgavene, og hvordan de er prioritert og fordelt på teammedlemmer. Ja, og dette er funksjonalitet som vi har hatt lenge i den gamle planneren. Det er bare designet litt annerledes. Ja. Ok, dette var basic. Og med premium så er vi på et nivå som egner seg mye mer for prosjektstyring, for da ser vi funksjonalitetene som noen kanskje kjenner igjen fra Project for the Web. Her har man mulighet til å legge inn mer data og informasjon, som for eksempel innsats og avhengigheter. Vi kan også ha flere nivåer i prosjektplanen, som vi ser på det ene skjermbildet her, med sammendragsoppgaver. Ja, og det betyr da at det er den funksjonaliteten vi hører kundene spørre oss om ganske ofte. Kan man få sammenhenger? Kan man få sånn slags Gantt-visning med varighet? Og det med varighet, det er å vite når oppgaven starter, når den slutter, og hvor mange timer du har planlagt å bruke på den oppgaven per dag. Det er den som ligger i premiumplan. Den funksjonaliteten er i dag tilgjengelig i Project for the Web. Ja. Og nå på Planner Premium. Og nå vil det være tilgjengelig på Planner Premium. Her jeg nesten kan høre at vi får flere spørsmål om dette med lisenser. Hva er det som lønner seg? Lønner det seg å kjøpe Project for the Web eller Planner Premium? Her har nok ikke Microsoft konkludert helt ferdig. Vi har sett at de har endret navn på lisensen man har trengt for Project for the Web til Plannerplan. Så det mest naturlige vil nok kanskje være at alle de lisensene endrer navn til Plannerplan. Men det blir bare spekulasjoner frem til Microsoft formidler noe mer. Ja, da kommer det et nytt webinar fra oss hvor vi forteller om det. Ja. Så var det jo det med Gantt-visning. Den ligger også på premiumplan. Da heter den så fint tidslinje på norsk, men der er det mer visualisering enn det er med den kalenderen i basic-planen. Du får se hvor mye av en oppgave som er fullført ved det mørkeblå kontra det lyseblå. Du får se avhengighetene med de tynne strekene. Og så kan du også se det milepæler i diamantformatet der. Og om man ønsker det, så kan man få vise frem kritisk linje i prosjektplanen også. Ja, det er jo igjen det som jeg vet dere ønsker og har spurt om ofte.
Og så jo dette premiumplan i team. Vi har jo også de basic dashboardene, men så med premium så får man et par ekstra. Fordi man legger til mer informasjon og detaljer på oppgavene, så har man en mulighet til å hente ut mer detaljer i rapportene og dashboardene også. Så her får man en oversikt over hvordan alle oppgavene fordelt per teammedlem, hvor mange oppgaver hvert enkelt teammedlem har, hvor mange de har fullført, om det noen som forsinket, om det noen oppgaver som ikke tildelt noen i det hele tatt. Så det et godt verktøy for prosjektlederen. Ja, her ser man tydelig hvem som trenger hjelp, og hvorfor kan man da finne ut hvorfor det kanskje litt for mange oppgaver som på overtid. Mål? Ja, det det siste dashbordet, så man kan knytte oppgaver til prosjektmålene sine, og da gir dette en oversikt over hvordan man ligger an til å nå de. Og prosjektmål, det altså noe vi har i dag i Project for the Web. Men det jo en funksjonalitet som fornuftig å bruke når man jobber med prosjekt. Vi jobber jo for å oppnå bestemte mål, og her kan man visualisere om man på vei til å oppnå de. Og så jo dette med Copilot. Copilot i Microsoft 365 har vi hørt om nå i snart et halvt år. Men finnes det Copilot for planner? Ja, og det vi kan si at det finnes veldig mange Copilot-versjoner, og det finnes nesten Copilot per rolle. Og det vi kjenner til nå, det Copilot for Microsoft 365. Det den vi bruker i Word, Excel, PowerPoint og Teams. Og Copilot for Planner, den innebygd i premium-lisenser. Så det vil ikke komme noe Copilot for Planner som et selvstendig verktøy, men dere vil ha det i premium-lisenser. Så Copilot i Planner vil da være en bot som du har i selve verktøyet Planner, så man kan ikke stille den spørsmål som krever at den søker på internett, som Copilot i Edge for eksempel. Men den kan hjelpe til med å navigere i selve verktøyet da. Så en nyansatt for eksempel kan spørre Copilot om hvordan opprette en plan med mulighet for å legge til innsats, og da vil Copilot søke gjennom dokumentasjonen de har i verktøyet, før de gir en steg for steg gjennomgang av hvordan du oppretter en plan, en premiumplan da. Et annet eksempel jo at Copilot vil kunne opprette plan for deg, og også legge til oppgaver, sånn at du får et utgangspunkt å jobbe ut fra. Og det jo veldig greit hvis man ikke vet helt hvor man skal starte, så får man et veldig godt utgangspunkt, og så kan man tilpasse det derifra. Ja, og her ser vi at dette her kan jo brukes i mange sammenhenger. Så hvis jeg får en oppgave om å lage en markedsføringsplan, og så åpner jeg et tom planner, og så skal prøve å google meg frem til hvilke oppgaver som skal legges inn der, så det mye mer effektivt å spørre Copilot i planner, som ikke bare lager en liste med fornuftige oppgaver, men det lager oppgavene. Og dette kan jo brukes i, som sagt, mange sammenhenger. Det kan være i forbindelse med markedsføringsplaner, sånn som dette Software Development Plan, eller sommerfest, julebord. Trenger ikke å være noe mer avansert enn det, men man trenger hjelp. Og så jo det å finne ut hvilke konsekvenser forsinkelser med bestemte oppgaver kan føre til. Altså, det ikke alltid lett å se hele planen, og det ikke alltid lett å se hvis jeg forsinket med den oppgaven nå, hvilke utfordringer får jeg om 3 måneder. Det kan Copilot hjelpe med, og sikkert justere den planen. Ja, for når man har jobbet litt med planen, så det jo veldig greit å raskt kunne hente ut et sammendrag for eksempel, som man tar med til styringsgruppa, og få ut den informasjonen man blir målt på, I stedet for å måtte leite gjennom selv. Fantastisk. Og så jo dette sånn at for å kunne bruke planner, for å kunne bruke Copilot, så må man være trygg bruker av Microsoft 365-verktøyene, Teams og SharePoint og dette her. Og så Copilot for Microsoft 365, det en fordel å kunne bruke AI-verktøy for å dra nytte av det som ligger i planner. Og dersom dere trenger mer opplæring i Teams eller i AI, så har AGS utviklet flere kurspakker om både Teams og AI, og på vår nettside så kan dere finne priser og praktisk informasjon om hvordan disse kursene gjennomføres, og laste ned produktark. Vi har også laget en side om kunstig intelligens, og der kan dere
finne informasjon om hva som skal til for å lykkes med innføring av Copilot i deres bedrift. Om det andre ting som dere lurer på, så det bare å ta kontakt med AGS via vårt kontaktskjema. Det kan være hvilke som helst produkter som dere interessert i. Og dersom dere har spørsmål om prosjektstyring, om en mer avansert prosjektstyring enn bare to do, så det bare å ta kontakt med Intersoft og Ida. Bare ta kontakt med meg direkte, eller så finner du oss på Lysaker. Veldig bra. Tusen takk for oss. Ha det! Ha det!